spøkelser har en tendens til å dukke opp når du minst venter. Og spøkelser vel det siste vi tenker på, enten vi på jobb eller ute og hygger oss med gode venner, god mat og musikk. Det vi først når vi alene, når mørket har senket seg, at vi blir litt mer fintfølende for ukjente lyder, bevegelser og skygger. Eller når vi i gamle bygninger, rike på historier. Velkommen til den tiende sans. I lange tider har folk fortalt om uforklarlige fenomener og merkelige hendelser rundt det gamle spinneriet på Sagene, eller det som i dag heter Dinnershov Teater Valmanns salonger, altså akkurat der du nå. Den siste observasjonen ble gjort for bare 14 dager siden. Da fikk vaktmester Roger Johansen et uhyggelig møte med et vesen mange har beskrevet som den hvite damen. Ja, nei, jeg kommer jo som regel først på jobben, og vi skal ha en dagkonferanse. Og jeg tenkte et speil som jeg hadde oppe i turbinen.